Hei alle dere på The Gathering. Det her er Harald Svart. Jeg håper dere har hatt noen fine dager. Og så gleder jeg meg veldig til å se resultatene av konkurransen vi har lyst ut. Og ikke minst gleder jeg meg til å ta vel imot vinneren av konkurransen, som skal få lov til å komme og besøke meg på settet av min nye film Mortal Instruments. Og en dag skal jeg nok klare å få karret meg opp og få vært der selv, for det ser utrolig kult ut å være på The Gathering. Og kanskje neste år. Ha det godt.